Hva er det du driver nå? Nei, nå er det vanlig møte. Vet du hva jeg gjør for noe? Nei. Jeg ser ut på do. Nå tror du at du er dårlig i magen, liksom. Du rekker en kaffe, eller hva? Ja, ja, ja. Jeg rekker det. Så har jeg jo det i måte... Hva er nesten nå, liksom, når jeg er oppdaget? Klokka 7 eller noe. Ja. Men jeg skulle spille om ordentlig, da. Så må jeg bare vil spille om. Hva da? Hæ? Jeg skal spille om noe. Jeg skal snakke om ordentlig nå. Det er vanskelig å si, så derfor kunne jeg ikke si på telefonen, liksom. Hva da? Ikke gå ned i kjelleren, da. Hva da? Det er bare... Det er ikke alvorlig, nei. Nei, det er ikke alvorlig. Nei, altså, jeg tenkte sånn... Hvis jeg ser frem i tid, så er det sånn... Om 10 år, så ser jeg for meg at du spør sånn... Vil du komme opp på hytta i Nesbyen? Og så er jeg sånn tante Else, liksom. Så er du der single da, også? Ja, det, og det regner jeg med at det kommer til å være, liksom. Jo, det regner jeg med. Og så har jeg tenkt at sånn, på et eller annet tidspunkt, om 5 år, da, så har det vært digg å ha barn. Ja. Tenker jeg at det har vært digg, fordi, eller ikke digg, men hyggelig. Det er jeg er jo en sosial type. Ja. Jeg tenker sånn, hvorfor skal jeg være sånn? Jeg vil ikke ha katt, liksom. Nå får du teste Tinder og... Ja, jeg har gått rundene, liksom. Det er ikke så lett. Ja, men det er problemet med Tinder, det er at du har fått fint bilde på Tinder, så folk blir skuffet når du kommer. Jo, men det er... Det er jo sånn. Men derfor har jeg tenkt at jeg bare skal være litt proaktiv og bare få ha donor, liksom. Så derfor så... lurte jeg på om du kunne være donor. Det er ikke seriøst. Det er ordentlig seriøst. Det er seriøst. Det er seriøst. Det er hyggelig da. Men jeg må jo føre med Janette. Det er jo ikke noe... Jeg skjønner at det ikke er... Jeg tenker ikke med deg. Jeg tenker bare at det er meg og... unga mine. Ja, men ingen behøver å vite om det. Er du helt gæren? Det er lov å være blid. Du kan si det du vil si. Du kan reise rundt og si. Det er lov å være blid.